I dag har vi besøk av 120 barn som valgt ut av 900 som har meldt seg på fordi de har lyst til å være med på Reise til julestjernen. Så det alt mulig slags dans og akrobatikk inne på hovedscenen og masse spente barn. Og du må bare være dere selv. Det ikke om å gjøre verden sånn TV-stjerne eller noe sånt. Reisen til julestjernen jo en av Nationaltheatrets viktigste tradisjoner. Den ble skrevet i 1924 allerede. Det jo et juleeventyr som på en måte står helt for seg selv. En historie om godhet og om kjærlighet og hvordan man klarer å bare gjennom å lytte til hjertet sitt kan få til å forandre hele verden til å bli et bedre sted. Jeg tenker at Julestjernen 2016 blir en eventyrlig versjon og veldig mye en gammeldags forestilling også. Det jo den første teateropplevelsen for veldig mange barn, så det blir en klassisk julestjerne som det alltid bruker å være, men også en julestjerne som skal ha relevans for barn som vokser opp i dag da, og virke nære for dem. En og en. Åh, det gøy! Som regissør opptatt at det skal være mangfold, at alle mulige slags typer av barn og kropper og rariteter skal få lov å få plass. Jeg vil at det skal være glede og lek først og fremst.